Hei og velkommen. Jeg heter Thomas. Og jeg heter Kristoffer. Vi skal i dag snakke om kapittel 8, som omhandler krisekommunikasjon. Her har vi tenkt å ta utgangspunkt i Mitrov sin figur om ulike typer kriser. Vi har tenkt å binde dette her opp med å illustrere med virkelige eksempler, som tenkt å se på hva konsekvenser av disse krisene ble, og til slutt har vi tenkt å snakke litt om krisehåndtering. Jeg vil nå definere ordet kriser. Det statlige eksempelet på kriser er en situasjon som avviker fra det som er normalt. Og dette her er noe som oppstår relativt fort. Dette her har også betydning for samfunnet, og det truer grunnleggende verdier som liv og helse. Og det krever tiltak som settes raskt i gang. Fra et virksomheten sin perspektiv er en krise en hendelse som har potensial til å true viktige verdier for selskapet. Dette her er også med på å svekke evnen til virksomheten til å utføre sine samfunnsfunksjoner. Så har vi de potensielle konsekvensene etter uønsket hendelse har oppstått. Og det er at mennesker skades og dør, eller dør. Alvorlige skader på strukturer eller eiendom. Tap av viktige programvare eller prosedyrer. Et stort finansielt tap. Alvorlig tap av omdømme til en person, en organisasjon, en bransje eller interessenter. Og en alvorlig skade på miljøet. Kriser kan oppstå i mange forskjellige former. Og for å illustrere de forskjellige formene en krise kan ha, kan det være greit å skille mellom forskjellige typer kriser. Og for eksempel ta utgangspunktet i krisen sin natur, altså hvordan vi kan beskrive selve krisen, årsaker til krisen, og konsekvensene krisen har hatt. Og tilbake til Mitrov sin figur om type forskjellige kriser, har vi valgt å dele det inn sånn som han, med fire forskjellige typer kriser. Da har du eksterne teknisk og økonomisk krise, du har også intern teknisk og økonomisk krise, så har du ekstern menneske, organisasjon og samfunnskrise, og intern menneske, organisasjon og samfunnskrise. Nå skal jeg gå videre på Mitrovs figur ved å illustrere noen eksempler. Det første eksempelet er ekstern menneske, organisasjon og samfunn. Her har vi eksempelet terror, som er 9-11, der to fly fløy inn i World Trade Center og drepte 5000 amerikanere. Konsekvensen av dette ble Afghanistan-krigen og senere Irak-krigen. Så har vi kidnapping. Her har vi i senere tid opplevd at Boko Haram har terrorisert lokalbefolkningen i Nigeria. Et annet eksempel er boykott. Her har vi for eksempel Kuba, som så å si har blitt boykottet av hele verden, og de sliter enda med å få inn helt vanlige varer som såpe. Det siste jeg vil ta opp her er streik. I nyere tid har vi nettopp sett at Norwegian har hatt en stor streik. Konflikten her handler om ledelsen i Norwegian mot pilotene. Dette her har ført til at omdømmet til Norwegian har blitt svekket og et stort finansielt tap. Det neste punktet jeg vil ta for meg er intern menneske, organisasjon og samfunn. Her har vi rykter. Rykter på en arbeidsplass kan være svært skadelig for de ansatte. Der et enkelt rykte kan vokse og bli veldig stort og skade en hel avdeling, eller verre hele bedriften. Her også neste eksempel er yrkesskader. Dette her kan føre til store utbetalinger til ansatte som har blitt skadet i bedriften, og det er viktig med sterke HMS-tiltak. Det neste punktet er sabotasje av egne ansatte. Dette er veldig skadelig for en bedrift, der det kan være enkelte personer som ikke ønsker andre personer suksess. Det siste jeg vil ta opp er ulovlig aktivitet. Her har vi et godt eksempel i ACTA og innsidehandel, der styreformannen i ACTA ga opp sensitiv informasjon til sine venner og familie for å vinne penger på børsen. Nå har vi kommet til intern, teknisk og økonomisk.
Her er et eksempel feil eller svikt i data. For noen år siden opplevde sykehusene at internettet deres ble brutt, og at journalene ble veldig vanskelig å få tak i. Dette sier seg selv er svært ødeleggende. Det neste punktet er offentliggjøring av fortrolig data. Her har vi Edward Snowden, som stjal med seg sensitiv informasjon om etterretningen i USA, og offentliggjorde det. Dette her førte til en massiv menneskejakt på Edward Snowden, som nå sitter i politisk asyl i Russland. Det siste temaet er ekstern teknisk og økonomisk. Her har vi naturkatastrofer, som tsunamien i Indonesia, Sri Lanka og Thailand. Dette her ble en global katastrofe, siden det omhandler om mange mennesker fra mange forskjellige land. Og så har vi politisk internasjonale kriser. Her har vi for eksempel Krekasaken, som har hatt stor mediedekning i Norge. Den sittende regjering har prøvd å få mulla Krekar ut av landet, eller sendt til Kyrkjeta-røra. Dette har vist seg å være svært vanskelig med tanke på menneskerettigheter osv. Dette har ført til at regjeringen har hatt svært dårlige meningsmålinger. Da har vi kommet til det siste punktet i forelaget som omhandler krisehåndtering. Og her er det viktig at virksomheten foretar seg følgende aktiviteter i kronologisk rekkefølge som jeg nå skal gå gjennom. Og det første punktet er kriseidentifikasjon. Og her er det opp til bedriften å evaluere om de faktisk er i en krise eller ei. Det er mange bedrifter som tror at de er i en krise når de ikke er det, og da kan det gå på bekostning av økonomiske ressurser, og det kan skape frykt blant de ansatte, men også motsatt der de faktisk er i en krise, men ikke tror de er det, som kan være veldig skadelig for bedriften i det lange løp. Her er det viktig at virksomheten ansetter et kriseteam, uansett om de er i en krise eller ei, for hvis de ikke er i en krise, eller usikre, så kan i hvert fall kriseteamet drive forebyggende arbeid mot fremtidige kriser. Så har du også, hvis de faktisk er i en krise, så kan kriseteamet utarbeide en kriseplan som bedriften skal forholde seg til i fremtiden. Da har vi kommet til del 2 av krisehåndteringen, og det er den delen som kalles kriseevaluering. Under kriseevalueringen anslås krisen forventede virkelighet, dens usikkerhet som er knyttet til den vurderingen, og hvor mye tid man anslår virksomheten har tilgjengelig for eventuelt foretar seg noe. Her kan det også være veldig vanskelig å evaluere hvor viktig er denne krisen. Er det andre ting som kunne vært viktigere? Er det en stor krise? Er det en liten krise? Og spesielt tiden bedriften har til rådighet. Hvis en bedrift bommer og tror de har mer tid enn det de egentlig har, så kan det gå på bekostning av eventuelt nye kriser kan oppstå, eller at krisen blir større enn den eventuelt hadde trengt å blitt. Da har vi kommet til punkt 3 i krisehåndteringsplanen, og det er krisebehandling. Under krisebehandlingen skal vi sette i gang aktiviteter for å ta hånd om selve krisen, og for å forhindre at krisen sprer seg. Det er imidlertid viktig å ikke bli for opptatt av den aktuelle krisen, slik at man nedprioriterer andre aktiviteter som skulle vært gjort, med den konsekvens at det oppstår nye kriser. Her er det viktig at bedriften planlegger hvordan de utfører det, at det er åpen kommunikasjon slik at alle de involverte partene vet hva som skal bli gjort, hva de står ovenfor, og at vi underveis evaluerer vårt eget arbeid hele tiden, slik at vi kan gå tilbake igjen til de tidligere hendelsene. Aktiviteter etter krisen er punkt 4. Og dette er den siste delen av krisehåndteringsfasen. Dette oppstår etter at krisen forhåpentligvis er over, og det består av å sette i gang aktiviteter for å gjenoppbygge virksomheten og dens omdømme, samt å gjennomføre en evaluering, slik at virksomheten lærer av de feil som er blitt gjort, og blir seg bevisst på det som er gjort riktig. Det som er viktig her er det at bedriften går tilbake igjen til de gamle aktivitetene, som sagt. Her er det også viktig at bedriften er åpen og kommuniserer med interessentene om hva som har skjedd, hvorfor det oppstod, hva kan de gjøre neste gang for å forhindre det, som igjen går av å lære av egne feil. Da gjenstår det egentlig bare å takke for oss.
Vi håper dere har funnet foredraget interessant og lærerikt, så da vet dere hvordan dere skal kommunisere hvis det oppstår en krise for dere.